Jeg vil ha som burned potato. Porsche? Hei, hei. Han så tørst. Han måtte supa litt også, man. Supa, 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 supa. Se han tørst. Ja, det er jo... Der! Hvordan får du det, all ølen? Vet du, det renner bare ut. Bak. Du vet, det koker longsen. Jeg var på dassis da, ja, men da måtte jeg drite en kamel da, fordi jeg hadde svelget den tidligere. Ja, ja, ja. Men bortsett fra det, så... Der er den ferdig. Nå skal jeg fortelle deg en ting. Nå er vi, jager meg, ferdig med skiva. Oslo-skiva er ferdig, altså. Den er ferdig. Hei, Oslo-skiva er ferdig, har du hørt det, eller? Jeg har ikke vært så glad på 3 år, jeg, Mikael. Skal jeg slå hjulet i gang, ja? Jeg gjør det. Skal jeg filme deg? Skal jeg slå hjul? Yes. Ja, det er jo innenfor. Fy faen. Jeg som skulle være sjelider, hvis ikke den døtteren min.